For tredje året på rad stiger mobbetallene i Haugesund. Elevundersøkelsen viser at 5,4% av grunnskoleelevene føler seg mobba. Det er jo et tydelig tegn på at dette er et tema som må tas på alvor. Og vi vet jo at vi på undersøkelsen vår hadde en lavere score på det i år enn vi hadde i fjor. Så det varierer nok fra skole til skole, men det er absolutt et klart signal til oss som jobber i skolen nå, at dette må vi fortsette å jobbe med. Hvordan har utviklingen vært på Haraldsvang? I forhold til elevundersøkelsen året før, så skårer vi bedre dette året. Og vi har akkurat gjennomført Olvedus-undersøkelsen. Den var vi jo veldig misfornøyd med i 2018, for da hadde vi 5,7%. Og for første gang var vi over det som var snittet fra Haugesund kommune. Så vi har hatt en god runde på det i personalet, og satt fokus på en del ting. Og nå er det alltid vanskelig å se hva det som egentlig virker. Men vi har i hvert fall tenkt at vi måtte gjøre en enda bedre jobb enn vi har gjort tidligere. Det er flest femteklassinger og åttendeklassinger som melder fra om mobbing, henholdsvis 7,1% og 7%. Leder av oppvekststyret, Kjell Inge Bråtveit, sier kommunen nå vil se nærmere på tallene. Trykket må opp igjen på temaet. At mobbing er ikke ok, og for de som det gjelder så er det jo en katastrofe egentlig for livet deres. Og derfor så må vi ta dette på djupeste alvor egentlig og begynne å jobbe hardt. Jeg vet jo det at selvfølgelig skolene jobber hardt med dette hver eneste dag. Og så er det viktig å huske at det er nyanser, for det er noen skoler som er gyselig flinke, og så er det noen som ikke får det så godt til. Er det sånn at en har vært for tilfreds med at tallene har vært så lave? Ja, altså, vi har nok vært fornøyde i Haugesund fordi at vi har hatt mye gode tall. Noen skoler har jo hatt null, faktisk. Og det er klart at da kan du bli tilfreds. Men du vet det at så lenge det er mennesker, så vil det alltid være mobbing. Og det gjelder jo om oss å jobbe for oss å avskaffe det helt. Det er jo det er i alle fall en nullvisjon for alle skolene, og jeg vet at de gjør så godt de kan. Men det er vanskelig, rett og slett. Og det er klart at jeg tror nok kanskje vi voksne skal ta litt av ansvaret for dette her, hvordan vi oppfører oss, for eksempel i sosiale medier og den type ting. Og stikk i strid med det en gjerne skulle tro, er det ikke først og fremst på sosiale medier mobbingen foregår. Det er den klassiske mobbingen som fortsatt dominerer. Det er det som viser på Olvedus-undersøkelsen. Og på den spektrumundersøkelsen så går dette på at det er verbal mobbing, det er kroppsspråk, blikk, utestengelse og den type ting. Så det er disse kjente mobbestrategiene som fortsatt dominerer. Og så ser vi at dette med mobbing på sosiale medier ikke er veldig høyt. Det er fortsatt klassisk mobbing som dominerer det bildet.